Ok, neste pris er årets gjennombrudd. Før det skal jeg bare dra en liten sak her. Dette er det fulle navnet. Stortings- og sametingsvalget 2009. Men hva heter det I NRK? Velg 09. Genial liten kommunikasjonssak der, og dere kan jo gjette hvem det var som fant på det, I all beskedenhet. Nettopp. Jeg hadde også et forslag om at den neste prisutdeleren som skal komme og dele ut denne prisen her til årets gjennombrudd, skulle bytte navn til Geir 09. Men det ville han ikke. Så her NRKs valgekspert, mine damer og herrer, Geir Helgesen. Ja, alle sammen, da vi kommer frem til prisen. Ja, takk for det, da vi kommer frem til prisen for årets gjennombrudd, eller årets nykommer, som den da het I mange år før den skiftet navn da. Med et lite unntak da I 2006. 2006, det var for øvrig også det året hvor tidligere samferdselsminister Sissel Rønbeck spiste 14 sirupstriper på 12 minutter på lille julaften, og det var godt gjort det. Dette for øvrig altså den femte komiprisen på rad, hvor jeg stiller I rosa, så det kan vi også jubilere litt grann da. Og takk for det. Og så må vi også, ja det var hyggelig det. Det bra det. Og så må vi også få lov til å gratulere selveste Kjersti Holme med prisen for årets kvinnelige revyartist. Det var fortjent om maken til gledesutbrud, Kjersti. Har jeg ikke sett siden Lisbeth Skjei fikk 6-3 og et tilleggstall I Viking Lotto I 1993. Så det var moro det. Men det vi alle sammen spente på jo selvfølgelig hvordan de forskjellige kandidatene ligger an I de forskjellige landsdelene. Så la oss da få opp landets 430 kommuner, ja. Altså ikke bokstavlig talt opp på scenen, men la oss få de virtuelt opp bak her. Her kan vi se, og det spennende jo selvfølgelig hvordan kandidatene gjør det I Geiranger. Men den kommunen, ja, men den kommunen ligger jo så hinsides stille at de stemmer fortsatt på Borten, de, så der det ikke så mye å hente I de stakker. Men... Mens vi venter på at de forskjellige resultatene skal ankomme hit til Edderkoppen, kan vi jo spekulere litt I hvordan hvem som skal overta etter meg når jeg går med pensjon allerede dagen etter valget. Det jo mulig å finne noen som ligner. Men, ja da det ja. Men helt arbeidsledig blir jeg jo ikke da. Fordi sammen med Svein Gjedrem og Dag Frøland og Tore Ryen skal jeg fronte neste års bohuskatalog, så det gleder vi oss alle sammen til. Og da har vi fått høre at den aller første valgdagsmålingen for årets gjennombrudd har kommet hit til Edderkoppen. Mens dere skal nyte den, så skal jeg ned og nyte et herlig glass med festbrus. Ha det! Charlotte Frogner, evig ung. Da får vi faen, det livet meg.